Nei, så jeg ble så utrolig irritert på Tore I går. Fordi jeg fortalte dere at jeg har vært litt snurt på han I det siste. Og så I går så bare kommer han hjem med en stor bukett roser. Og tror at jeg på en måte skal bare klappe I hendene og synes at det en flott ting. Jeg følte med en gang at nå har han gjort noe galt. Det var det eneste jeg så når jeg så de blomstene. Da viser han nå at han mener oss. Ja. Altså hadde han virkelig brydd seg, så hadde jeg fått roser hver dag. Ja, det kunne du. Forresten, jeg kom på at jeg fingret kusina I Arendan. Uheld. Der. Og så skulle hun liksom prøve å gjøre det bedre, for jeg kunne ut og kjøpte et par diamanter. Da ble jeg litt bedre humør, men igjen da, fortsatt ikke. Nei, for det ikke så søt.